skal du tro, jeg tror jeg. Ja, det tror jeg. Samme har provisorisk redningsvest i dag. To forisflasker som er teipet til sælen. Ja, det er fin. Kjempefin. Drar ut en ny meter eller to, mens jeg drar inn snøret i den første. Latmanns. To flur i en smitt. Går bra langt. Selv om det ikke er det som har fokus her nå. Med en stor, tung strimel er det ikke takk. Det er lett å vannkaste litt av tørrfløy for å opp. Dur. Flink til å vente også, samme bare litt over et år. Jeg er så flink til å være på fisketur. Jeg har vært med mamma og pappa nye. Jeg er litt så mye takk med i dag, men det går bra. Her er vi gutta på tur. Men nå er jeg en tung flu som er forkvinget, som går opp ned. Så jeg er ikke så farlig for at den setter seg fast. Det er stille, altså. Stille jo blant. Det er litt fælt å kaste strimmer her. Jeg skal komme tilbake til en gang det er litt, litt oversyret og rent og fælt å være, kanskje. Det er mer tjern. Så store gutter jakter ikke småfisker, da er det ro igjen. Nå! Sam! Her er her. Ja, nå går rundt. Kom hit. Han passer litt på deg, vet du. Det er liten, du. Ja. Det er hønsøkt, det er ikke det til og med. Han passer på deg.